Ja, hei. Det er Rune Fardal. Da sitter vi på Gardermoen på vei til tilbake til Bergen. Bistått i en sak som ga meg en del opplysninger som kommer til å knekke ned mye av veiledningen som barnevernet driver med. For da kommer de hjem til hjembesøk og skal ha observasjoner, og så skal de prøve oss å se finne noe, ikke sant? Typisk. Og så slår det meg noe av det de skriver. Veileder beskrev at de fleste familier som har observasjonsbesøk opplever det som en rar, kunstig eller ubehagelig situasjon. Og så beskriver jo da denne gutten positivitet rundt mor. Han viser hun, han er glad i henne, klemmer henne, viser kjærlighet og omvendt. Og så skriver de: veilederne kan ikke vite at det han sa ikke er guttens mening, men det vurderes at det i måten det ble gjennomført på fremsto kunstig og lite naturlig. Og da slo det meg. Positive beskrivelser, altså at mor og barn gir hverandre kjærtegn, sier de er glad i hverandre, er trygge på hverandre, alle disse positive beskyttelsesmekanismene, de blir liksom problematisert. Og så driver du og leter etter risikofaktorer. Ja, vi vet jo ikke om hvordan han opptrådte var riktig, men det var noe kunstig. I en situasjon som var kunstig. Og da slår det meg litt, altså denne, altså Killian har jo denne, i boka si, denne her teorien om at vi må stresse foreldrene for å se hvordan de håndterer stressende situasjoner. For tenk på om ikke vi var der når det skjedde, liksom. Da slår det meg liksom, de er ikke ute etter å se samspillet, så naturlig det kan bli i en sånn kunstig setting. Nei, de er ute etter å finne stresssituasjoner. Og hvis de ikke ser noen, så lager de noen. Det betyr at barnevernets observatør, veiledere, de påvirker mor og barn til å gi en adferd som de kan tolke. Det betyr at det de ser er noe de selv har fremprovosert. Hvis ikke de finner disse, hva skal vi si, emosjonelt vanskelige situasjoner. La oss si en gutt mister et glass i gulvet og så knuser det. Hvordan reagerer mor på det? Eller far? Kjefter de? Eller hvilken holdning har de til det? Slike stressende situasjoner er det jo det de leter etter. Men så slo det meg. La oss si de er der en time. Så har de 58 minutter hvor det går veldig fint, og mor og barn viser kjærtegn og viser at de er glad i hverandre. Alt går helt strøkent. Og så kanskje mister han et glass i gulvet siste minuttet. Så to minuttene blir en situasjon. Og så skriver de, hva tror du de skriver i rapporten? Tror du de skriver at 58 minutter av den timen var masse beskyttelsesfaktorer? Eller tror de at de skriver om den episoden der glasset gikk i gulvet? Ja, de skriver om den episoden, og så utelater de, hva skal vi si, beskyttelsesfaktorene. Mesteparten, altså 98% av tiden, så går det bra. Ikke noe å se utsette, ingen problematikk. Og så er det én episode, og så, der har vi, endelig har vi noe på disse foreldrene. Kanskje gutten ble forbausa og skrek. Kanskje han skar seg. Kanskje mor og far ble sint. Hvorfor klarte du ikke å holde dem, liksom? Men la oss rydde opp, liksom. Så ordner sånne situasjoner seg. Men denne
fravær av balanse mellom risikofaktoren, altså adferd i emosjonelle situasjoner, og beskyttelsesfaktoren, den andre adferden. Den balansen er ikke det. Og da slo det meg jo litt, hvis en veileder er inne for å se om de trenger veiledning, gjør observasjon, og ikke finner noe, så blir det jo ikke noe å veilede på. Underforstått, de har ikke noe jobb i den familien. Så de er jo mest interessert i å finne ting som kan gi dem en jobb. Veiledning. Ikke sant? Så disse folkene, hvis de ikke ser noe, så konstruerer de stressende situasjoner, slik at de har noe å veilede på. De lager altså trøbbel for selv å ha en jobb. Og da er det begynner å gå galt. Det de prøver på er jo en form for gaslighting. Prøver å få foreldrene til å ikke ha tro på seg selv, fordi en situasjon i et kort tidsrom stresser de, og så er jo alt dette, de har det jo selv sagt, det er en kunstig situasjon. Og hvis et barn sier ting som er innenfor beskyttelsesfaktordomene, hvor det er glad i å vise kjærlighet og alt dette her, så er de ikke interessert i å se det. Dette skal jeg ta og bore litt mer i, for dette er så utbredt at det er jo rett og slett misbruk. Det, når man begynner å tenke på det, så er det så grovt at halvparten kunne vært nok, altså. Men dette skal vi kikke litt nærmere på, men ja, nå er vi snart klart til avgang, så folkens, ha en fin lørdag. Jeg skal tilbake til Bergen, og så snakkes vi. Støtt familiekanalen så vi kommer rundt. Jo mer informasjon og steder vi kommer, jo mer avslører vi barnevernet generelt. For det som kommer nå, det har betydning for alle saker. Ha en fin dag, vi snakkes.